Nå stikker vi av. Helt enkelt. Hohoi. Det der har jeg ikke droppet mye, altså. Er den vanskeligste plassen å droppe? Det er det. Hvor burde jeg lande nå? Det er liksom land der er komfortabel, egentlig. Jeg er ikke komfortabel noen steder her. Nei, det var... Du var landet i ytterkanten av byen. Ja, jeg glemte å fikse litt. Jeg tar ved siden av klokketårnet der, jeg tenker. Det er så tomt her at... Det var veldig merkelig. Ja, det er rett nordøst, så ser jeg. Hvem skyter? Meg. Blir du skutt på? Ja, det er tre stykker. Ok, jeg kommer. Fire stykker, det. Chiller meg. Gå bak til huset her igjen. De kommer til å komme her mot meg nå. Jeg ser det. De er oppe i huset. Oh, shit. Det høres bra ut. Null skjold på den ene. Ok, han kan jeg da. Han er rett under deg, to stykker. Push opp trappene. Oi, shit. Nei. Nei, så går det ikke an å bygge. Oh my god. På meg? Hvor i alle dager? Gud, ass. Hei. Da er det vel tomt her. Nei, det er flere nordøst. Jeg hørte nettopp skyta med sniper. Ok. Ja, de er rett der. Oi, jeg er litt der. Stolen. Pass på å trappe nå, da. Har du tatt ut trappen? Jep. Ja. Trappen var i golvet. Det gikk jo fint. Hvor var det? Jeg så ikke den eneste personen engang, altså. Det var jo... Nei, det var litt sånn merkelig posisjoner de var på. Ja, jeg bare skjønte ingenting av hvor de var, og så er jeg helt ny her. Oi, nå ble jeg skutt på. Det er ganske close, Norrest. Det er oppe på haugen her. Ja, oppe på fjellet. Ja. Hvor mange ser dere? To. Kan du også ha ingen? Kan han hoppe ned? Nei, jeg bare kan han nå. Tre på meg. En til. Han har vunnet. Åh. Nokka han. Vi setter ned til høyre. Ja, ok. Finish han. Ja, jeg ser han. All dead, dead. Jeg healer. Healer etterpå, ja. Jeg har det klasket. Ja, vi kjører på. Ja, jeg kommer. Tror du? Det er siste bakreste, siste skoden. Ja, sånn. Den er det. Det er to der, det er to. Det er to, ja. Han er en pushy, jo. Hva er han gjør på? Han er vel nokka. Har du? Nubb. Han har traff meg. Beskjelling. What? Ok, jeg må heale nå. Jeg er low. Og så må jeg bare bygge foran deg litt. Bare chill han litt. Hold deg der. Ikke hopp ned nå. Bare hold deg high ground. Ja, ja. Nice. Ta en gang om etter. Kom nå. Ja. Han er vunnet. Du. Nice. Nydelig. Er det deg? Nei, det er folk som pusher oss. Ja, folk som pusher oss. Se her. Nokka han. Sitter bak her. Nokka han. Hvor? Herlig. Hvor fjerde man? Ja, en til da. Øster, hvis ikke. Tipper, ja. Ja. Husk å springe mot sirkel nå, nub. Ja. Han er nede i skogen her, ser du han? Nede med den røde kjekken. Hittet han 1x33. Tror du jeg kan holde han når jeg kommer oppe? Jeg ser han ikke, altså. Nei, jeg kan... Nei, han er bak skogen. Åja, jo, jeg har han. Ja, ja, du kan bare ta han, nu. Jeg skyter med deg herfra. Han har kills uansett, jeg, så du kan få han. Han er dev nå. Det er noen som bygger sør 150. Ja, jeg scopet litt inn på dem, men så ingenting. Ja, de har nettopp bygd. Ok. Så hopper han tilfeldigvis, da. Han vet ikke helt hvordan du spiller Fortnite. Nei, jeg så det. Nå skal jeg... Er han oppe, eller? Nei. Det er sikkert folk oppi her nå. Nei, jeg ser ingen. På stein, 60. Jækla, han fryker ut med sniperen nå. Jeg hittet han. Jeg hittet han maer og sniper. Sånn at folk er også. Han er one hit. Åh, det er jo fra andre siden her også. Hvor var dette fra? Dobbelpump, du, hæ? Har du han, eller? Ja, han er det. Har du koordinater, eller hos meg?
Torn var rett foran oss, inne i det huset, venstre vinduet. Eller, de to vinduene til høyre, han er i det venstre, for de. Ok. Virkelig? Åh, oh, jeg så rett her, de to til høyre. Hittet han? Ja, der ja. Han er hittet med sniper. Jeg trodde ikke han var så close. Luringen satser du tapper. Også må han holde seg rolig han, for det om de er close, noob. Så du klarer ikke til å fortelle det på, eller høre det på stemmen hans, om de er close eller ikke. Nei, nei, nei. Noen vet du tar helt av og begynner, nei, close, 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 close! Ja, jeg ser en på tårnet nordvest for meg. To stykk. Ok, det er tre, det er tre. Oi! De hadde jo det crossfire på meg. Nå er jeg litt langt bak her, nå må du... Ja. Nubørk, jeg forhold til at du bygger deg litt inn eller chillen han litt, hvis du kan. Så skal jeg gå opp en liten flank her. Finner ikke han der, og så har du kun. Siste sitt inn i her. Hvis det kommer deg over vann og kjerpe. Han har full kontroll, han her. Her da. Ja da. Nei! Skal du trappe han, eller hva skal du? Jep. Han er low. Jeg klarer det ikke. Nei, da måtte jeg bare finishe. Da måtte jeg redde deg. Det er klart du må. Kjør på. Hvor mange kills hadde dere, gutta? Jeg hadde bare 2. 14? Solgt del retail. Nei, Svinesund, det er jo der det. Svinesund. Vi må gjøre det. Fjern den rød, da. Fjern rød. Få han vekk. Sjokoladen. Det har vi han. Der vet du, nå er det Svinesund. Åja. Åja. Sverige, ja. Følte ikke meg. Kan ikke Danmark med i bildet? Nei. Vi er alene, vi. Jeg vet ikke helt på den, du. Det er en over oss. Han er litt treg. Det er to stykker her. Ja. Er de trege, så er det som ingen. De trege, ja. De lander på deg, ser det ut som. Gjør de det? Da må vi finne våpen her, da. De må baila de folkene. Ja. De ble nok litt redd. Han så skins av våre. Skins. Han har ikke vært noe særlig stor trussel, så sent som de lander. Vi ser de løper da. Ja, så for shit nå. Fy søren, raske dere her. One hit. Knocka. De løper raskere, vet du. Det føles som de løper. Jeg har min kjold nå. Noen som skal. Jeg legger igjen en boogie her. Vent. Det ligger en boogie her. Det er enda meg mini. Jeg har 5 minis, og så er det en sånn der... Kan jeg få 2 minis? Yes. Kan du? Det skal være flere, vi fikk bare 2. Jeg har en ekstra full shield. Nice. Den kan du ta selv. Jeg har en ekstra full shield. Oi, zona, boys. Jeg har tatt savan etterpå, da. Var det knurring? Av meg? Ja, så hørte du knurring. Ja, det var litt knurring. Du hørte så surprised ut også, jeg sa det av meg. Ja, det var meg. Ja, jeg skjønte ikke at jeg gjorde det, sånn. Det er sånn knurring noen ganger uten at man legger merke til det. Ja, sånn er det når man er litt sånn der, du vet. Hissig. Savage, jeg er et beist, vet du. Oi, se der, ja. Han headshotte jeg, han er low. Jeg tok alle kjoldene, eller jeg tok alle kjoldene, så han har 100 HP. Fokus! Ute. Nei, det er ikke så baktok, altså. Hvor er du, men? Jeg fant han, jeg. Er du med, Nibbe? Jeg er med. Han er før meg, og greit. Ja, ja. Kjærlig mye så bygde ingen i nærhet, altså. Sitte alle i tiden. Det er mer enn det folk som kommer bak oss nå, egentlig. Ja, bare bygge, gjør rett om til en slags base, I guess. Oi, sorry. Jeg knocka inn på nordvest-hillen, langt unna. Ja. Jeg ene knocka der, bare ene low. Vi burde gå for dette her, altså. Ja, okay. Dette burde vi pushe. Jeg kommer til å bygge meg opp til høyre, så hvis dere har lyst til å pushe av venstre, han ligger der med det grønne tre i trappene der, hans. Ja, jeg pusher venstre. Er det de prøver å oppnå der nå, da? Det er ingen som vet. Så langt. De prøver seg å resse han, men det går fint. Oi, de er bak her. De har dippet de. Har de? Han er en hit. Åh. Nok av denne.
please. Han andre, han er inne i hitten med tre der. Knocker han, alle dø. Ja, alle dø. Give me kill. Ja, ett kill. Det er bare at det var kaffe carry. Zona, zona, zona. Jeg tipper at den plassen som jeg merker på mappen nå, det er den beste plassen i sirkelen. Det... For at det er noen der folk der oppe, også, det er det. Ser dere det tårnet? Ja. Så hjelp meg å skyte hål i den her stålmuren. Jeg tror dere kommer med sniperen deres. Sånn. Åh, sånn. Oh, han hittet meg nesten. Oho. Jeg har til lyseste vegg. Sånn, vet du. Det var... Da var det ingen. Online. Ja, campfire. Skal vi opp og bruke den her, eller? Ja, dere burde få bruke den noe. Og jeg også trenger. Ja, du trenger. Alle trenger, bortsett fra Osmo. Jeg bor fra Osmoen, ja. Du er sånn tank som Osmo, ja. Ja, ja. Åh, jeg vil snappe. Ja. Det trengs. Det var fra Sao. Knocka han. Det er for maskinen, jeg er ikke glad. Åh, ja. Jeg kan finne kjøren. Det er nede, rett og nede til høyre. Er det en igjen nå? Ja, det er en igjen. Det er en igjen. Vi kan trappe han. Jeg er med på den. Ikke han er knocka, så er det to andre. Nei, det er en igjen. Har du knocka han andre? Nei. Sorry, nei, okay. Jeg traff det. Ja, det er greit det. Det var flikk til luks, jeg så den ikke på skjermen en gang.